Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Så denne videoen kommer kanskje til å bli den viktigste videoen jeg noensinne skal lage i hele min karriere. Denne videoen skal redde energidrikk. Så for dere som ikke vet, det er all type energidrikk, det jeg hater alle foreldre. Så jeg vil at dere skal gå med i gang og se denne videoen sammen med foreldrene deres. For denne kommer til å sjokke deg, for å si det mildt sagt. Så ja, del denne videoen hvis du elsker energidrikk. Og så la oss begynne, ok? Så det første store problemet folk har med energidrikk, er at det er så mye koffein i det. Så jeg tenkte, er det virkelig så mye koffein i det? Så går jeg inn da. Så jeg går inn på internett som en vanlig, normal person, og så søker jeg energidrikk koffein, for å se hvor mye koffein som er i energidrikk. Og da ser jeg AMP Energy Drink, jeg har ikke peiling på hva det er, så jeg går på det jeg er mest vant til, og det er Red Bull. Der står det at det er 30 milligram per 100 gram koffein da. Så i 100 gram Red Bull så er det 30 milligram koffein. Husk på dette. Og så drar vi på helt normal kaffe, sånn kokekaffe, sånn som foreldrene dine alltid har på morgenen. Kaffe. Det står ikke spesifikt hvilken kaffe det er, men det er 40 milligram koffein per 100 gram. Så da sitter dere kanskje og tenker, ja, men man drikker jo ikke like mye kaffe i løpet av en dag som man drikker energidrikk. Men så har vi funnet ut at i løpet av ett år, så drikker nordmenn 160 liter kaffe. Og hvis vi da gjør litt enkel hoderegning, betyr det at de drikker en halv liter om dagen. Og vet du hva annet som er en halv liter? Energidrikk! Så i snitt da, så drikker egentlig voksne mer koffein i løpet av en dag bare i kaffe. Og det, da tenker de bare på kaffe. For noe annet sykt jeg fant ut mens jeg researchet til denne videoen, det er det at sjokolade, alle ting, inneholder koffein. Eller, det er jo ikke sjokoladen som inneholder koffein, men det er kakaobønnen. Så jo hvitere sjokoladen er, jo mindre koffein er det. Så da, hvis, sånn som folk alltid sier, skal du ha noe sjokolade til kaffen, så tar de kanskje med 43 milligram koffein til. Så ja, man kan begynne å lure litt. Er det virkelig så galt hvis man drikker en energidrikk om dagen? Hvis da voksne allerede tar nesten 500 milliliter per dag. Men det sykeste, hold dere fast, espresso-kaffe. Hvis dere ikke vet hva det er, espresso-kaffe. Inneholder nemlig 212 milligram koffein per 100 gram. Det er det sykeste! Så hvis man drikker en kopp espresso, som da kanskje er 200 gram, så får man i seg det samme som hvis man drikker 1,5 liter energidrikk. Så jeg sitter bare litt her og tenker, er det egentlig så galt med energidrikk? Og så vet jeg, det alle har et punkt. Det er det folk som nesten dør av energidrikk. Og jeg så på det. Jeg satt og så igjennom. Og så kom jeg til en som sa at han nesten døde av tre energidrikker. Det her er Henrik. Han holdt på å dø av energidrikk. Så 14-åring, han drakk 4 energidrikker på et dataparty. Og så tenkte jeg, 4 energidrikker. Det bør jo folk klare. Men så fant jeg ut at i stedet for 4 liter, så var det 9 halvlitere som han drakk på en gang etter hverandre. Og det er der problemet kommer. Folk som drikker for mye, får en energidrikk,
kanskje en energidrikk av og til, eller nesten hver dag, er ikke noe problem. Men hvis du pøser ned på 9 energidrikker rett etter hverandre, så må du skjønne at det kommer ikke til å gå. Vi kan bare se på en siste ting, hva som er det daglige inntaket du kan ha av koffein i løpet av en dag. Her kan dere da se hvor mye koffein som man kan ta i seg i løpet av en dag. Det her er voksne folk da, så det er, hvis man er gravid, så er det cirka det samme som ungdom fra, hvor mye er det, 12-18. Det er mellom 100 og 200 milligram koffein hver dag. Det er nærmere 200 da. Og hvis man er voksen, så er det ikke farlig å ha 200-300 milligram. Så det vil si at du kan drikke en liter energidrikk, altså 2 bokser, uten problem i løpet av en dag, uten at det er farlig. Men det er bare ikke drikk for mye. Det er det vi har lært i dag. Så ja, neste gang foreldrene deres sier til dere at jeg ikke kan drikke energidrikk, vis det i denne videoen. Det var alt jeg hadde lyst til å si. Hvis dere likte videoen og synes det er viktig å spre det her temaet, del gjerne videoen. Lik den også. Abonner hvis du har skikkelig lyst til det. Og snakkes vi to igjen. Bam bam i neste video. Smile!